Hei der, du som sitter der og glor. Dette episode 68 av Fra Nowhere til Summer. Og det har seg sånn at nå er det jo kommer vi inn i vinduet hvor vi skal kjøpe og selge spillere og sånt nå. Jeg har mye å gjøre til vanlig, og i stedet for at dere skal sitte og vente sånn som dere gjorde nå i går, at det ikke kom noen video i går, så bare lager jeg en video nå, så jeg vet at jeg får den ut denne morgenen, og så prøver jeg å få det til sånn at vi kan få hver dag, men da kan jeg at vi blir litt kortere imellom. Det kan hende at vi må vente en ekstra dag, for at det, sånne overgangsvinduer, de er seie å gå gjennom, og i hvert fall med så mange ligaer som jeg har også. Så fra det så kommer jeg til å kjøre Palermo-matchen her nå, og vi er store favoritter. Og jeg skal ta til meg at vi må ikke bytte inn wingback på wingback. Vi kan faktisk dra dem ned som vanlige forsvarsspillere når vi sikrer en seier, og vi kan eventuelt slenge på noen vinger ut på her sånn, som kan bidra offensivt hvis vi trenger det. Grunnen til at jeg bytter det litt sånn når de er 70 også, det er siden det bare er 3 dager mellom hver gang, så er det større sannsynlig, tenker jeg, at han er mer har bedre fysisk til neste kamp på, altså han kan gjennomføre også neste kamp. Så hvis jeg vil spare Sakai, så jeg får også brukt den neste gang, i stedet for at jeg måtte bytte den ut og starte med en annen. Så det var litt derfor jeg bytter. Altså, ellers så behøver jeg jo selvfølgelig ikke bytte den før han begynner å nærme seg 60-tallet her. Yes, and now to something completely different. Darmian må få lov til å være med, så vi får fylt opp alle plassene her. Folk er jo litt rann slitne. Er det ikke en stund til neste kamp etter Palermo? Det er det, så da kan vi tyne ut det siste melka av alle disse folka her. Hvis vi bruker den beste huspilleren sentralt på grunn av innlegg, og da har vi headinger 15 på Milik, men Milik er jo også på ganske bevegelig. Headinger 12, Galante, come on, yeah. Du har headinger 13, så det vil egentlig si at du burde ha Milek her inne. Er Babacar rask, flott og fin ut på siden her. Hurtig 13, akselerasjon 15, det må sies å være ganske flott. Ruggiero, vi får bruke han videre. Jeg skal ta og vurdere om vi... Det jeg er redd for, så det var et forslag om at vi skal selge Kverkulia også. Hvis vi får inn folk, så kan vi i forhold til Europacupen, tror jeg vi bare kan sette inn på 2 nye folk. Hvis vi da begynner å bytte mye wingbacker, Kverkulia, da har vi allerede byttet 3. Og var det Gomez som husker jeg jo ikke, vet du. Men han var vel også at han kostet oss noen penger snart. Kan vi se kontraktsinfo. Det var, hvis vi går på økonomien vår, så er det vel det lettere vei å gå. Og inn. Overganger. Klausuler. Inn. Der har vi. Nei, ut. Det var Victor Garcia som har 30 millioner. Var han, det var Gomez. Har vi noe på Gomez her forresten? Sum per kamp. Kverkulia var der, 14 mil. Ja, så vi får se. Det minner meg om en ting da.
at han Victor Garcia kanskje vi bør bare ta og hvile litt grann, sånn at vi ikke kommer så nærme den overgangssummen. Darmian putter bare, bare på grunn av at han er mer kjent enn nestemann Almeida. Vi er da klare til kamp. Cornelius jo, vrakgodset som kom tilbake igjen til København og kom seg videre. Hadde jo virkelig tro på han svære, svære spissen der, som er at han kunne få gjort unna litt, men det blir vel en sånn Andy Carroll type. Da er Palermo i gang. Vi har hjemmebane. Statistikken forteller på noen nåværende tidspunkt ikke noe spesielt. Ok, 10 minutter. Vi har hatt ballen veldig mye i laget. Innleggene våre har vært spesielt dårlige i dag. Det synes jeg nesten sier ofte. Og så har vi ikke noen på stolpene på cornerne. Det klager de også over. Tror vi skal kreve litt mer her. Synes ratingen er meget lav. Sakai slår inn. Benassi har gult kort, holder ballen inne, men den får den ut. Sakai legger den inn til Kverkulia. Darmian ut til Benassi, til Galante, tilbake igjen. Småspill her. De har det morsomt med hverandre. Galante legger inn, og der er Milik. Og Milik er, skulle jo være god på huet, men header utenfor. Faen. Benassi har fått seg et gult kort, men han virker rolig heldigvis. Tror vi skal gi dem litt kjeft. Alle er enige i at dette var ræva. Victor Hugo. Og det var selvfølgelig bare starten. Med de... Ai, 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 ai. Jeg synes det kan gå offensivt her, altså. Det er hjemmebane. Pintus legger en lur ball der nede til Mehmedi. Mehmedi? Asj. Sjukskjev. Setter den inn. De er ganske slitne foran der. Så vi bør bare trappe opp tempo og gi dem mer... kreativt spill. Skal vi se nå. Det her er ikke bra. Victor Hugo har fått seg en smell her, ser det ut som. 47%. Har vi ikke noen ordentlige forsvarsspillere å sette inn bak der? Neste på lista er egentlig Benassi. Da setter vi Calderon der. Men vi trenger egentlig litt framover. Benassi har vært dårlig. Sett på Diakate. Og Milik har vært dårlig. Hvis vi skal ha inn... Lapadula er ikke god på headinger. Eggerstein... Han har 13 heading. Vi setter på Eggerstein der. Kom igjen nå. Blir ikke mål nå, så går vi opp på all out. Diakate. Kom igjen, Brignoli. Få ballen fremover nå. Marsen skyter ut. Kan vi ta ned ballen? Kontre går rett på. Gomez får den opp. Galante holder den. Slår den opp. De stanger den unna. Capone
Nestrovski ut til Rispoli og Sala. Ikke han ordentlig Sala. Nei, for i. Krev mer. Galante lurer han inn. Åh, Babacar da. Kvarkvilia slår over til Sakai. Sakai til Ruggiero. Til Babacar. Åh, igjen nære. Kommer kontringen imot nå, eller skal vi greie å ta dem? De er jo veldig slitne, det laget deres. Der jeg satt den. Det var noe som svarte helvete da. Langt oppi. Grassi får banka han inn der med høyre foten. Det var rett ned crash and burn. Vi har 21 skudd på mål mot dem sine 12. Og vi har 6 på mål og dem har 7. Og vi har mer ballbesittelse, men likevel så går vi på et 2-0 tap her. Siste målet der kan jo selvfølgelig skyldes at vi går all out attack. Men jeg synes egentlig vi burde gjøre det når det bare var 10 minutter igjen. Veldig mye gule kort. Dette her tar for assistenten når det tar seg. Åh, startet han så dårlig. Det startet han, jeg avslutter dagen. Det er sent på kveld. Diego Bastia, imponerende, løp mye for laget sitt. Da var det vel en stund til neste kamp, så enten så avslutter jeg den her nå, eller så tar jeg en kamp til hvis jeg rekker i dag. Ha det gått så lenge. For jeg tror dere vil bli kjempeglad når dere hører hva jeg har kjøpt. Ja da, jeg har hørt på Mr. Helmers si noe. Og, jeg trodde du kom der. Jeg trodde du kom der. Men dere skal få se. Forklare større muligheten. Ok, kjempeglad. Skal vi gå for mestre? Få litt mer rute med. Vi greier vel det. Vi gjør det. Overgangstrykket Bril Embrolo. Nei. Jeg har nemlig kjøpt Petter Strand, som dere ser der. Og ble spent å se hva fansen syns. Jeg tipper på at han ikke er veldig imponert, men han er satt som en backup. Skal vi se her. Christian. Ja vel. Videre salg 20%, 5,5 million. Ok. Han forlot i 2020. For jeg søkte jo nå på disse statsene som du nevnte. Headinger 14, marking 15, tackling 13, mot 15, målbevisst 15, posisjonering 15, akselerasjon 12. Han er i hvert fall 1,90 høy, kraftig. Det var ikke klar over at han kom fra meg. Skal vi se. Egenskaper 1,95 høy og skal vi se her informasjon tilgjengelighet søren, jeg tenkte jeg håpet at han var homegrown der altså hadde vi
fått alt. Men så der fikk vi en han. Litt usikker på hvem det er. Så da har vi overført tre stykker. Buddy Banga, han hadde signert før jeg begynte i dag, så han husker jeg ikke engang. En 16 år gammel bekk med bra potensiale. Han får egentlig bare stå i forsvar. Fransk spiller. Milenkovic, som vi signerte på bakgrunn av de statsene. Fansens reaksjon, junior, han var jo veldig bra. Og Petter Strand, litt sånn middels. Vi kan se på, han, vi fikk en ganske billig om, mener jeg. Så vi det her. 10 millioner. Han var jo satt til verdi på 7-8, tror jeg. Så vi betalte ikke så mye ekstra. Og han kan spille på begge sider, var jo kjempebra. Så, og han har fått kontrakt som backup. Og nå på disse kontraktene som jeg tegner nå fremover, så fjerner jeg alle sånne ekstra bonuser. Og jeg har også resignert ene spissen vår. Skal vi se. Vi resignerte. Var det Babacar? Nei, det var det ikke. Milik fikk vi ikke til. Nei, det var Diakate. Milik, som vi prøvde. Han ville ha alt for mye lønn, så styret blokka det. Diakate, han har vi fått signert, og vi betaler ikke så veldig mye mer enn hva vi gjorde før. Nei, det var heller ikke han. Jeg var sikker på at det var Diakate, men da fikk jeg vel ikke til helt på den heller. Da var det vel alle tilbudene som jeg har gitt. Når vi da gikk for han Milenkovic. Skal vi se, har vi fått den enda? Hvor er den? Vi kan kanskje skru av det utilgjengelige filtret. Milenkovic. Så prøvde jeg meg jo på mange flere også. Kontraktsinfoen var der vi kan ha bare kampbonus, men det har jeg også begynt å prøve å fjerne. Da var det flere, men de kostet noe jævlig mye penger. 680 millioner og sånn. Den var ikke så ivrige. Jeg kunne ha fått Lovren, men han var treg, og jeg kunne ha fått Matip. Men han skulle, 31, skulle ha over 100 millioner for. Og så var det Shawcross. Det var også et alternativ, men ikke bra nok. Neste kamp nå er jo mot Lazio. Så jeg tenker at vi skal få med oss i denne episoden. Real San Sebastian er interessert faktisk i flere av spillerne våre. Jeg har prøvd å selge Kverkulia. Han ble egentlig bare sur. Men jeg fikk kapteinen vår til å roe ned. Låne Eggerstein, det får du ikke lov til. Vi har behov for å bruke det, i hvert fall nå når vi går for førstelaget. Den er førsteplassen. Registrering av troppen. Han er U21, så han behøver ikke registreres. Milenkovic bør vi få inn. Og Petter Strand
på inn, og da vi egentlig fullt opp så langt. Hadde jo håpet å kunne få gjort noe med disse, med Aaron Ramsey og Casey Palmer. Det er jo ingen som er interessert der heller, vet du. Ok, men vi ses videre til Lazio-kampen. Hallo, jeg må bare gå innom her. En ting til. Ja, vi har finnet Fonseca her, som et vidunderbarn. Fra Brasil. Og han spiller jo hovedsakelig ikke en posisjon vi har, men han kan jo fortsatt spille sentral midtbane. Vi kan få han for 75 millioner hvis han signerer for oss. Jeg føler at jeg bare må ha han. Men det disse EU-greiene, så da må jeg jo få lånt den ut eventuelt. Så vi fjerner og utlater det der totalt. Lønnsøkningen setter til 5, den vil den alltid krangle på. Og så legger vi til en... Nei, ikke den. Opsjon på klubben, foreslå. Det gikk litt opp lønn, men vi vil ha opsjon for 2 år nå da. Ok. Så sluttfører vi den der. Så håper vi... Det var flere som var ute etter han her. Flamingo. Ja, det egentlig bare Flamingo. Jeg mente det var en klubb til som bøy. Så der. Det vel en for fremtiden sånn sett. Jeg lovte jo førstelagsfotball. Men når jeg ser det står vidunderbarn, da bør vi gå på det, synes jeg. Dere kan jo selvfølgelig komme med deres synspunkt på det. Piccolo, det var en sånn, det var en ung gutt. Nei, det var ikke noen som jeg kjente til. Han, vi har jo denne karen som kjøper ung gutter til oss. Enda en. Han har jo ikke noe målbevissthet for å komme seg videre. Altså det er, han kommer med mye rare spillere også. Der, jo, nå sier de, det var her, det var Diakate, han hadde ikke bare godtatt det enda, sånn sett. Så nå forsvinner alle disse bonusene. Lojalitetsbonus, er det noe man bør forhandle på, prøve å jobbe ned? Hvor mye er det dere jobber for å få ned egentlig summen til han... Dere vet hva jeg mener. Så ikke speideren, men agenten. Agenten tar jævla mye penger. Lojalitetsbonus, det er når jeg selger den, men den skal jo også ha en bonus som sign-on-fee. Gi meg gjerne noen tips rundt det.
Vil gjerne bli kvitt mest mulig penger der. Og dette, det gikk jo fint egentlig å fjerne en del av de klausulene. Det er ikke mange som reagerer veldig negativt. Det er jo bare Milik som jeg ikke fikk signert, men det var vel bare også fordi at han ville ha for høy lønn da, når de bonusene ble fjernet. Jeg prøver også å få justert lønna litt ned, men det, han satte jo seg helt på bakbeina. Da er vi vel klare for en kamp. Vi er favoritter, ikke sånn kjempestore, men greie favoritter. Og da kan vi fjerne alle som ikke kan være med. Da har vi fått inn på Peter Strand her. Han må få lov til å være med innpå her. Coppola går dessverre ut. David Garcia, midtstopperen vår. Tror vi tar han med i stedet for Rigoni. Og Petter Strand må vi nesten ha med. Må nesten få prøvd den. Så vi tar han med i stedet for Almeida. Så har jeg egentlig lyst til å kjøre Diagate i stedet for Ruggiero. La oss se hvem er best her. Det er Victor selvfølgelig. Sakai, så Almeida. Er ikke Sakai venstrefota? Han er begge. Ok, så hvis vi flytter Sakai over, hvem kan vi få inn her? Da er Petter Strand neste mann. Vi gir Petteren, Mr. Petter, debuten sin. Store Petter, vær så god. Pia Sapia er skadet. Det er greit. Da tar vi med, vi tar med Rigoni da. Her burde jeg kanskje ha sett på hvem som er dyrest og billigst der egentlig. Rigoni, hva er det du får i lønn her da? Jeg sparer 28.000 på den kampen der. Jeg tar det ikke så nøye akkurat nå. Milinkovic, du burde hatt 4 eller 5 eller noe sånt bak der. Du fornøyer deg med 17 så lenge. Peter Strand, ja, du er litt sånn ving. Venstre sida, det blir 11. Vi har jo ikke noe. Det er et nydelig nummer for Peter Strand. Peter Strand er vel, er han fra, er det Molde han er, kommer opprinnelig fra? Ja, eller opprinnelig Sogndal, ser det som, Fyllingsdalen, Tertnes. Han var innom Molde før han dro til København, og så Reims har han fått 1, 2, 3, 4, 5 år i. Så han skal ha blitt mer internasjonal av seg. Og han ranket jo høyt opp på wingbacker, så det ser ut til å så langt være et godt kjøp. 10 millioner for en wingback. Strand får skyte der. Og Strand. Nå er det mye Strand her. Han er jo bare på 122.000 nå. På, så det er jo vanvittig bra. Sparby. Norsk, Bjørn Håkon Sparby. Milik, Galante, utenfor. Og vi er fullstendig totaldominans på kampen her. Lazio kommer jo ikke fremover på sin egen bane.
vi ble overkjørt på midtbanen, sier han. Petter Strand får gult kort. Da skal vi se, taktikk. Petter Strand, han har ikke på den der takle hardere, men det skulle vi ha, forstod jeg. Takle hardere, og så kan vi heller fjerne den når du får gult kort. Gomez, Sakai. Sakai slår igjennom på Galante. Galante kommer ned, slår inn, og der er Babacar. Kjapt spørsmål. Det ble sagt at det lønner seg den beste hodespilleren i midten. Men sånn som jeg føler her, så kommer det alltid innleggene fra den ene spissen på den ene siden over til spissen på den andre siden. Jeg føler ikke at det er ofte midtspissen som skårer de hodeballene. Har dere lagt merke til det selv? Eller? Ja. De har boya nå, dem. For satan. Han begynner å dra på året 32. Og Jordi Classy. Hva er det sånn? 1-1. Følger jeg ikke med i det hele tatt. Kverkvelia fram til Sakai. Sakai ut til Galante. Galante slår inn bak. Der er Milik. Og han hedda rett på keeper. Hvem tar corneren? Sakai slår inn eller ut til Diakate. Drar seg ned. Sakai får ballen. Venuti, Sissoko. Ja, Moussa Sissoko. Er det Moussa Sissoko fra Newcastle, ja, Tottenham. Men mye gamlinger her. Dette. Kom igjen nå, Fiorentina. Hvis vi legger oss på kontringer. De er jo tente som lys når jeg gir dem huden full i pausen, men det har vært litt labert dette nivået deres i det siste. Petter Strand spilte 6-9, det er jo ganske bra. Det må jeg være fornøyd med. Kom igjen, krev mer. Begynner øs pøs regnvær. Og taklingene sitter hardt her nå. Og er nære på noen straffesituasjoner. Benassi legger inn. Der er Milik. Babacar til Kharkulia. Ut til Diakate. Diakate Galante inn til Milik. Milik ut til Babacar. Og blir tatt hardt. Og det er frispark, og det er gult kort til Sissoko, vel? Eller er det rødt? Det er bare gult. Fjerde gula hans denne sesongen. Victor Hugo tar den. Slår inn. Milik får ballen. Ut igjen til Hugo. Ut igjen til Diakate. Benassi, Diakate. Småspill her nå. Babacar drar seg inn. Benassi. Ingen får skutt. Og Sissoko får den befriende skuddet ut av banen. Milik har ikke spilt bra der, altså. Kverkvelia er dårlig. Setter vi på Milinkovic, gir han noen minutter der. Milik, hvem kan vi sette inn som midtspils? Så gir Lapadula mulighetene, setter han på venstre, bare på Kar inn foran mål. Da er det vel bare å kjøre på. Sakai, Galante, inn, Diakate. Perin var der.
Lazio holder i ballen. Fanken, vi som vi har hatt mye mer skudd, mange flere på mål. Sist Strand, Petter. Skal Petter Strand, her kommer han, løp ordentlig, ja, dommer. Størl, eller? Petter Strand blir utvist i debutkampen sin. Ødelegger for laget. Slenger Lapadula bare ned der. Han får angripe. Sakai, du får angripe det også. Det er 1-1 da. Benassi er skadet. Får inn Calderon der. Da har vi gjort alle våre tre bytter. Perin slår ut, blir presset av Babacar. De går rundt oss, Sissoko ut på siden. Diakate takler fint der. Lapadula får den, legger frem til Babacar. Ut til Sakai. Diakate igjen, Calderon. Og spiller rundt oss. Fann kan jeg ikke huske på dette her da. Vi kjører. Sånn. Går over til en slags 4-4-2. Jeg vil ikke 4-3-3 taktikk. 4-2-3 taktikk. Det ble slutt 1-1 på Olympico. Jeg får vise dem litt sympati. Vi får prate litt strengt til han Petter Strand. Han kan jo ikke komme her inn og herje sånn. Galante får lønnsøkning. Han er fortsatt på en lav lønningspose. Yes, da skal jeg ta oss og fortsette. Se litt hvordan det går. Så skal jeg vurdere om vi kommer tilbake til cupkampen, eller om vi må bare prøve å komme meg litt videre nedover. Vi ses i morgen. Ha det godt!